Dove stanno mettendo che le stanno naturalmente. Oh. Non avrebbe finito, però potrei averle finito. Er det salat? Hvor fant du det? Er det så mye vegetarianer? Hører du eller? Hør da! Nå er jeg på hygge, altså! Ikke sant? Og så litt bare litt sånn. Han der, han var på rock og pop. Som vi skal se på. Vet ikke helt hva det heter. Men vi vet hvordan den går. Og så husker vi ikke helt teksten, så vi bare lager den. Jeg kan nok finne refrenget, tror jeg.